Vi skal börja av bön. Herre, vi tackar dig för att vi kan vara här i kväll och höra budskapen om akkurat vår signiga frälsare, Herren Jesus Kristus, som gånger i djöken alla skrifterna. Och era kvarjon bläge. Det navnet som vi da sunner om, som vi ljøs i hjørne. Vi takker deg for det, Herre, at det et ljøs, her var det alt myskere, som omfavner oss. Så et ljøs. Og ljøs oppenbæra, og ta prøys av deg for det. Vi ber for det, akkurat som kanskje lustar, som sitter i myskere, og jeg kvars ut et linn, kan ikke si at du ljøs i honom, eller at du hans fra frelsere, at han skal sutja til at tærs du. Du frelsere i ødlån mennesken. Og Herre, hjelp oss når vi kunne sutja til. Takk imot i trygg, og så gjør det seg glede. Og her var ljøs, og her som mysk og fer, som lov vi annars I Jesu navn, amen. Vi kom til fyrre sommer som var 13, og vi om Saul. Her i 13. kapitlet, det som det her var lise om sønnen til Saul, til godt, og han var en fitter unge med større og stersker, og rasker, utvalgte av herren og salvaver. Men det gikk ikke godt langt til han. Grunden for at det ikke gikk godt til Saul, det så tydelig, til tog han avløyen. Han lustar ikke etter. Han lustar ikke etter god. Aktar ikke. Det stender her, 1. kapitlet, 13. kapitlet, vers 8. Saul hei nu vært konkur et år, og ta han hei vært konkur i Israel 2 år, valgte han seg 3000 manns av Israel. Han valgte seg som en ja, hur man kallar det? Tar som närmast. Några herrmän som var alltid tjål. Skulle välja. En aluvakt. Och han där 2000 män vill jag säga och 1000 man tja Jonathan sin hans här. Och så ständigt det att Jonathan han dräp Filisterna-vakterna. I Gibea. Och så nu blev stroj i mittlen Israel filister og tar stå klare affærer i Bardia, hvor må du gjøre. Og det stender at Israelsmenn var øyelig illa fire. De hadde han jo opp. Og her som møter filisterne var en stor herrer. Så at Israelsmenn tar vår bänkner, tar rattost, og tar krekkvause i hålen her. Og da tar du ikke med filisteren. Og filisteren stod som høttan her. Men så hender det her at Saul gjør et størst folkegrep. Han får seg krosstan, og han får så at offra herren. Det kunde jag inte göra som vanlig med här var samma konkur. Det var bara prästander som hade finnit det uppgavna. Vi läser om i 4 Mosebok kapitel 16 att det var detta som Kora gjort. Han gjorde krav på att allt var lika. Höjlöv, säger han vid Moses. Allt för Guds höjlagt. Och hur sätta tid till kunna pum och linje.
og Briksleid har jo at han var også så Aaron gjør seg opp til nek. Og Moses, han sier, ok, det må så slippe standa sånne rundt. Han bedre få seg panner, og gjør seg klarer å bli offer fram. Og tar stilla seg fram, og Aaron og nekre og en fjersmanns alltid, som er rett. Og så Kora, hvor ikke vi sier skål, Kora og hans rammen, og Nils Fjers, tar stilla oss fram, vi som pannen, skulle offra, og så skulle Aaron også standa fram, og prestander. Og tar det rævlig vandlo kan hente, Jøren lät så gap upp og gloppte Kora og flottsjans her. Så det sett jo opp med herran. Det var også en konkur, sånne, en konkur i Jota, som hadde Ossias. Han var inne i tempelet og atlas er offra. Prestene for i natten og så vi han at her var det konkur. Hatt det du ikke rett å gjøre. Hatt det ikke tog en oppgave å offra. Og så konkuren han ble over stendt. Tog det rett å se til han. Og ut i røyen kom ivran og røstes opp på gjennom. Så kom spidalska fram av pannene og bredde ut. Og da presten så ut til at det var jo rævdet. Det var for en spidalska mann her og standande og gjør på tempelet i Aurøy. Og tar råkan ut i tempelen. Og da stender at han var skjøter å slippe seg ut selv til herren i slien. Han ble verande spidalsk og resten av løsen. Og nu gjør Saul akkurat dette som man ikke gjør. At det var så alvorlig synd å gjøre. Jeg var sånn at Samuel kommer, så han ytterligere etter her. Og han sier om hvordan skoftet han gjørst. Og han sier på en av veien at du er ikke verande konger. Herren for å velge en annan kong. Så han endar i hesen kapitlet vid at Samuel tar skiljast og Samuel for sted. Og som sagt, utkjensmenn i krøster for listeren litt klar eller på at år. Og så leser jeg det første kapitlet, Jonathan, son Saul. Han gjør det jo veldig mandagsprakt. Han sier vi våpnasvøynen tjasar. Han sier, lett okkom færa nian til filister her, til at det er øvens korn. Han sier, kanskje herren fra hjelp oss. Jeg har lagt mest han sier at det er kanskje. Han tar troar hetjan. Han gjør det øylebrakt og tryggst han dagen, men det er ikke øyla sikker kanskje. Først jeg var det som det at man nesten er så sikker i at man skal lukke som trusta nækka og god, ja, god skal gjøre nækka. Men hese menn var ikke sterkere så at han sier at det er kanskje herren for å hjelpe ham. Han var kanskje ikke sikker i om det for å lukkes. Men jeg er veldig dårlig av god til å lukke. Tog fauren, annars er jeg ikke ferdig. Og han sier, nu skulle vi fære og lette flister av skjutjokken. Og så hvis vi tar skia stand stittler her hvis vi kommer, inntil vi kommer over til det så gjør vi det, sier han. Men hvis vi tar skia kom nian til okkar. Så skal jeg nian, og så har Herren givet dere hendt okkar. Dette skal jeg ha det mest, så sier han våpnasvågen. Og så får du der, og inntil vi lister opp det av det her hver onker, og så søtter du der, her kommer hebreer snøykjent ur hålen, og tar røpt og atar, og båda kommer nian, så inn. Det kom fram av søvn i at det var ikke så åpenbært nian. Det var ikke akkurat hvordan det er, men tar hebreer, filistene har mistet bostor, at
Det stendur at har færu av öllum fyra nere. Tar det lurt seg fram. Inte var så kom det så tatt til der at det lov og Jonathan drepte han fyrsta og det stendur hvordan det var menn han drep. Og han høgte der nyer. Det var flere menn og våpnesvågnen gikk at han og stakk der og gav den deiastinsk. Og tar jo over og kan som tar opp det er ikke ordentlig hva det hendte her. Tar dro på en mann, fire og annan etter. Inntil ta kom røringer i atlan herren og så kom herren hjelpar ved en ondr. Han hadde latt en hjerskjolta komme, så lov rastlåter. Og tar for å drepa hver annan. Ta i Saul, her som han var, og tar hukt og iver mot flistare herren. Nå synes jeg at det her er helt gale, alt er opprøring. Det krutjas med hver nøren, og Saul finnes å kanna, i nekker okken her iver, og tar finne til å gjøna da vekk, og sånn, og våpnesvågene. Og så lupet der av, og for fyllt og flistare, og gjør den større sier den det er i. Og her var det at god ei vreka Saul som kong, og langt å bestemme seg til at salva en annan til kong etter han, så var han vi folkesøgnen, og gav Saul sier. Det stender i hans kapitlen, det 14. kapitlen, fra vers 24, stender at da Saul er vunnet kongadøm i Israel, Bardes han vi allar futjendarsjoner rundan Moab, Ammonittar, Edom, Konjunesopa og Filistarar, og alla stedene og han ventet seg mannen. Han vann seg størst velte, han vann sier av Amalek, og fruja i Israel undantøymene rand og det. Sine Saul var og Jonathan, Isve og Malkisua, og døter hans var Boar, Ido, en eldre Merab og en yngre Mikael. Kona Saul Ahinoam, hun var døtter av Ahimaas. Her høyde ikke hans at Abner. Han var sonen nere feirbror Saul. Kis feir Saul og nere feir Abner var sine Abiel. Bardagen vi filistarar var her og atle av Sauls. Og hitte Saul en jarva mann og dotter vel Herman, tog han i tjeneste kjøser. Så det gikk godt til Saul. Her var vi høyde seg i rekken. Og han hjelpte folkesøgnen enn som avur. Så leser vi i 15. kapitlet at nå får Saul og bo fra Herren vi Samuel at han skal fære i krutje mot Amalek. Han skal utrota der. Det var en hevnd i det som alle var gjørst Israel vi fått den døy der i øyemørsen. Og han skulle drepe alt. Han fyrir så i krutj mot Amalek, og han sikret der, men han er avløyen. Han spærer kongen, Agag, og han spærer det beste av småfem. Så kommer der etter, og så kommer Samuel, han ikke vil vise lennom, og han kommer, og han spyr Saul hva det er for hjerm han høyrer. Her skal jeg lese noen vers. Og i kapittel 15. Når Saul sier dette her, Nei, det Samuel har sagt det her om at han neita belge og han høyrer og hjerm fra småfæg. Så sier Saul, tøyr, legg mest til, tøyr tøyk og til. Vi fra Amalekitten. Skilta på ære, var ikke han som var konger og var han som skulle stå fire. Tøyr tøyk og til fra Amalekitten, sier han. Og så tar spart ut det beste, tar skulle gjøre det til herren. Det var godt, men
tar det Samuel sier vi han, i 22. verset. Man Herren legger lukka mykje brenne i offer slateroffer som luttne for år i Herrens. Nei, luttne er mer verst enn slateroffer, og har lust etter mer verst enn vegrafit. Du ikke vil akta til gantasint og være sjålreien er at du skal avgotar og ha husgotar. At det 4 to er vrek år Herren, så han vreka til, du skal ikke være verande konkur. Ta seg Saul ved Samuel, jeg har syntat, og jeg har brått på Herrens årtøyne. Men, ikke med men i åttaist, folk. Skilder etter på folk, etterlykka i tøymen. Men fyrir gjør meg noe sint min og kom vimmar, så jeg kan tilby Herren. Men Samuel sier vi han, Herren er reka til, at du skal ikke være verande konkur. Han ble så via at troast vi Samuel at han skulle komme vid honom og han kunne tilby god. Og Samuel gav seg etter til enda han for vid honom. Men da stender at Samuel fra høym, og han kom, høym ble rama, og det stendte i sørste versen, han ville ikke sutja Saul atter, og han syrte om han. Det var ikke stod han heta igjen, men han syrte om en av mannen, som var så avløyen og ikke ville lust etter. Jeg tenkte på det her, vi ser hjertene vi menn, og vi er skilte på, og ikke vilja ordentlig gjengå i seg selv. At her vi er gjerne sint, og har gjort noe skoft, det er så underfullt vi tog vi hjertene. Vi leser i og Samuels bok 12. kapitlet, og det 13. verset, her nå da er blant konkur, og til han er gjørst i en rævlig gjerne, som han gjør det, at han tog kona til Uria, og lät Uria drepa av hånden fortjentens, for at han skulle få kona til honom, og for at han skulle lukke som spela fruer, og han ikke skulle det han ekka som han er gjørst, men det var en rævlig sint han er gjørst. Et møselav åtte han er dripen. Vi så ikke at langt her, under kongatøyene, at her var nøyer, og det er langt ver som han undanøys. Selv er jeg hører tøyene, undlevene, så galt nøyen og langt, nøyen og hos hjärsta. Det er sentur, da har vi det akkurat sagt da i profeten kom til han, og jeg giver et døme om en mann som tog fra næsta sønnen. Og han ble så ytler at han sier, at mævren skal dødja. Han er selv felt døven i seg, og møselav hekk og ivron øysene. Alt er dripen han det er. Men han gikk helt ut i seg selv, og gjort det i har synta. Han er helt ærlig og hjärsta, sier han, jeg har synta til jeg som er mævren, og jeg øya for å dripe. Og så sier Nathan ved han, så er Herren til ikke synta kiltuna bort. Vi leser i Johannes her, 1. brevet og 1. kapittel, 19. vers, at gjøtta vid synder okkara er han trofast og rattvisor, så han fyrirgjør okkar synden er, og legger mestres og rønser okkar fra atlar euratvis. Det er ikke den euratvis til som Herren kan rønsa, til han hever tidsi atla heimsens synd og se av Golgata. Som okkar skiter og nøyvesnir av sånne synd. Det kan så vel være okkar høyre med i kvall som nøyvesnir av synd. Du kjenner ikke virkelig hva skriften er skia. Og her du kanskje venga når hørst evangeliet, så er det ikke sive inn virkelig. Og to ganger nøyvist av omkring to i gjørst, du heldur det så rævligt. Men det stender det gjort av i synder okkara, er han trofast og rattvis. Så det er det her, det er å kapitulera, at djeva seg i til god og sier, ja, jeg er en syndare, men skriften sier at Jesus er min fredsherre. Og så fer alt bostor, til nek som kunne vittna, at alt som tenkte hjärsta svann bostor,
Man har hørt flere vittnesbord her fra Tøym som har vært ordentlig vaksen og har kanskje vært ute i nekken rinkon, John Louis og det vittnar på en av måten av biren som det bor, hon fer knappt bli vekk. Hon bostor. Allt føya inn. Og til å få kraft og ise, så er det sikra i det andre. Så er det. Det er ometallige underfullt at det er vi nøyene i Kristus. Frelsen i hånden. Ja, han er sannlig at det er ljøs, og øynes er ljøs, og hesen høym. Men han er øysene, og en fullkomelig frelser. Han kan fullkomelig frelse at han, som kommer til god i hånden, i Jesus. Her er ikke som kan få det. Saul er også som kunne finne sine syndefyrtjøvner, men han tjekker ikke ut selv han som er. Han hjelper ikke ordentlig, han skilter på ånder. Og så sier Herren ved Samuel i 16. kapitlet, han sier, vi kan lese vers 8 i kapittel 16, 8 og 2. Herren sier ved Samuel, hvordan langt atler til å gjenge Sirjon Saul? Jeg har jo reka han, så han skal ikke være en konkur i Israel. Fyttel hotten tøyt, vi olje og færa sted, jeg sendte det til Uisa i Bethlehem mitt, så i mittelen siner hans har vi utvant meg kong. Samuel sværa, hvordan kan jeg det? Fær Saul til å frattas og dreper han meg, men Herren sier, fær, her kvojo vittar og si, er kommet og offra til Herren. Så fyrir Samuel av sted til Uisa, og han bjøver til offervarslo her, og Uisa og alle sine trådene vil ha bjøver her. Og det stender at Samuel sa at han eldste sonen til Isai, Eliab, så også han seg selv, visselig, her stender det i salva i Herrens fire om. Og Herren sier vi han, hegg ikke etter tog som det særst, Herren ikke etter hjertan, i av rekan. Så be han Isai komme, nastelse sonen, det var Aminadab. Nei, helt ikke han er Herren utvalgt, sier han. Så går Samma den tredje. Så kom alle tjej sinne fram, og Samuel sier, Herren ångan av hesen utvalgt. Vi husker meg til at han er sitt offer. Herren sendte han her, og han skulle salva en sånn tjån, og nå er alle sinne sier fram, og nå sier Herren at han er ångan av alt. Han sier, det alt sinne, så det? Og nå i seg, nå til han lukte av yngste, han sier ikke småfæm. Det er ikke kyrsta bjørn og vi. Det er han er så lukte på seg, han fikk det så ikke kosse. Ja, så er det som menneske, men god er det helt annet. Og så sier han at det må man sende bo etter. Vi fikk ikke bors for han er kommet. Så er det ferdig etter David, og David kommer, og Samuel, han salvar, han teker oljefluktene og salvar han kong. Vi hadde stod her på Apjøsar, alle brødene stod rundt den omstendet. Vi er veldig løta. Ødla vi offeren, ikke minst David. Men så var det. Så det var han valgt til kong, og så han forsvann med høymakter. Så kommer vi til det velkjente og søvnene. Hvis vi ikke kjenner på søvnene i 16. kapittelet i 4. Samuelsbok. Det var så en av battene før Jon Doris og søvnene. Jeg har hørt om David og Goliath, hvordan er. Og battene er og særlig at dronjen er alltid opptekne. Vi tar sterske og mennene og bøybene. Her var det så at det var kommet til bare det. Det stod etter i avhånd øren, filisterer og israelsmenn.
Og der stod vi en del her, og der stod kvørsynet med delen her. Så det her, at nu kommer en halvgång med over fram, og bjør av, som et Goliat. Og han risig, han 6 alen høver alt det senter. Og det ånden som tar flutja rastleslittner, og stedet etter skjutja. Her ånden som hatta seg mødron. Jonathan hatta seg ikke Abner, som en veldig kruksmauer, han hatta seg ikke. Og Saul hatta seg ikke alvor helter. Så løs kjekta fjørde det her. Hetta så på. Han blev via bjør av, og ikke tårte det av. Han ville ha kampen gjort han av på den måten. Så han var sikker på han for å vinne. Så skulle det utkjelles mer trælig for listar. Men så det til henter at David kommer. Han ved hjemme til pappas vinnen. Pappas sendte han vid forsøgningen til bodjene. Det var trutcher, det var eldste. Sinner var krutsch. Så kommer han til og gjør dem til som papene sendt han vi. Så får han spyrja, og det er høyre til det, og hva er for det, som jeg sier. Og han sier at det for det, med skal spotta navngods og hergods. Han følte Saul, og han skulle så prøve å være krutsch og ergleven til Saul, men det var pure håpløst. Så han får bare fra Saul etter, og Saul visste ikke auto. Da han får. Han får faktisk bare på egen hånd. Han får om en annen. Fann seg 5 støyner, kortar hirataskene som han ikke har seg. Så hei han slåndsjebandet, som han pleide å bruke, og som han øvet seg vid, og han dotte helt øyelig av slåndsja. Men her er helt sikkert at her er god vei og løst. Han setter alt av god, og tog han tårt. Han fer fram og møter kjempene. Og han kjempe han spottet igjen. Men Arnon visste jeg av Goliat. Han fikk han en støyne pannene. Og han fattet til gjerder, bøyne av veien. Støynene båret ikke inn i høtt i hånden. Så var David og tog svøret og slår han til Goliat, dreper han hvis han reknet svøret, og han høtt i hånden. Så sitt han sove. Og han det neste vi leser om David, det er at han det første som vi leser i 18. kapittelet, det er det at da det kom etter ur slænen stender at hjertet Jonathan så så bundet at hjertet David, så at han elsker ham som sine egne sår. Og hvor elsker han så henne mannen? Jo, det var tog jeg. Jonathan var en rette med. Han var en gods med, et gods hjerte. Det var ikke tog han ikke ble konger. Han elsker David, tog han å se, her var en dronker, som er gjørst et veldig mann. Han er akkurat selv gjørst av mannsprakt. Vi trunner jeg god. Nu har han sett en dronk per vi ånken våpnet og sånn en slåndjeband. Møter det sånn her, er så kjempende. Hetta battar skjermen, og tar blir luftsviner. Tar av vinskaper slittna i ångan då. Vi kommer att ta oss mer om Jonathan nästa kväll. Han blev vi av att komma David till Jotspar och älska han. Han visste det att David var hans rivaler om man så må säga. Han får struka stäv i kongadömen. Det som annars ösnö hände att han var till. Det är syndarliga. Att Saul tåler inte att höra rose som David var. Så det blir övund upp i hans hjärsta. Övund är en rävlig ting. Som vi slår vara och för.
Det kom øvund opp i hjertet Saul, da han hørte kvinnerne skinja. Saul drep sin 1000, men David drep sin 2000. Det tolte han ikke å høre. Og han ble øvvinner ved David. Det slår høre mer om Saul, om Jonathan, hvordan Jeks David, den rævlige futjenskaper ble fra Sauls og Søyo. Det har lest av dem i den neste kapitlen. Og det her er en signal til dere gjørste, hette som heter Horst Kvöld. Vi skjøtt døra på den av skyld. Amen. Her vi takker deg for den bådskapen vi døya atter. Og vi takker deg for ditt år. Og det er her som kan lese om Israels søv, og mektig er som vi ikke skiljer så vel. Vi skiljer ikke ordentlig tøyene som vi er til, og hvordan herlig alt vi er. Men hun forteller oss om noen menn og noen folk, og til løybøyninger som gjør oss, løybøyninger for oss sjølven og okra liv. Om ikke er løytjast tøymen som var ønd, tøymen som var øvund av og som hært av og som var avløyen. Men det vil ha å kunne være løyen mennesker, gav folk, og gjøre det som godt er, og elsker hver annan. Vi sutja vær i hese tingene i søvnen av Saul og David. Hertor og split og ønskaper og øvund møtvis karløyga. Og vi takkar deg for karløygan, han er det største i okra livet. Tu erst karløygen, sier du. Tu erst veveren. Tu er sannløygen. Og tu er livet. Og tu erst karløygen. Så takkar deg for det, Herre. Og Jesu navn, amen. Så gjerne får vi ta sinja nummer 215 i sång på Gudsfolks. Han begynner så løs, kom til Jesus, alltid som struja, sirkjande trått og ønslig og ved. Mildur han kallar alltid som løya, kom til mun, og kvile djevie. Alt etter alt, så søtt etter ljauar, vår vevn av vevnleg som vi. Søtast og år til salen av mauar, kom til mun og kvile djevie. Hette vil ljauar alt etter alt, alt er nær for hatla. Her er vi gjør enda av tøyarhushalden, som det stendur i rombraun. Han gjør kjøtt av at det kommer til endan. Og vi så ikke han ikke var helt som tekno i det. Bjergar der inn i havnene som er Herren Jesus Kristus.